Velkommen til den andre av to videosnutter om validitet av diagnostiske tester. Gjennom disse videoene introduserer jeg fire begrep som blir brukt for å beskrive hvor god en diagnostisk test er. Her i del 2 skal vi se på begrepene positive prediktive verdi og negative prediktive verdier. I del 1 er begrepene sensitivitet og spesifisitet presentert. Før vi definerer hva positive og negative prediktive verdier er, la oss se på eksemplene vi har brukt for å illustrere hvordan vi kan måle og beskrive hvor god en test fungerer på en objektiv måte. Denne jenta her har blitt litt pjusk. Hun er snufsatt og har feber, og foreldrene hennes lurer på om hun trenger antibiotika. Legen ønsker å finne ut om hun har en bakteriell infeksjon, siden da kan det bli nyttig å behandle med antibiotika, eller om det er mer sannsynlig at hun har en virusinfeksjon og trenger mest å hvile seg. Det er mange måter legen kunne prøve å finne ut om denne jenta har en bakteriell eller en viral infeksjon. Men i denne eksempelen ser vi nærmere på en blodprøve som heter CRP. For å repetere, CRP står for C-reactive protein. Det er en vanlig blodprøve i klinisk praksis og øker med inflammasjon. Normalt sett ligger det under 5 mikrogram per liter. Den blir lett for høye med virale infeksjoner, pleier å stige enda mer i bakterielle infeksjoner, og kan være over 200 mikrogram per liter i alvorlige infeksjoner. Siden vi ønsker å studere hvor god CRP fungerer som en diagnostisk test, har vi funnet en relevant pasientgruppe, dvs. Si barn med feber, som vi har testet med både CRP og mikrobiologiske prøver for å sammenligne CRP med en gullstandard. Og vi har brukt et grenseverdi, eller en cutoff, på 40 mikrogram per liter for å definere et positivt utslag på CRP-prøven. Resultatene har vi satt inn i en 2x2-tabell, med resultatene av de mikrobiologiske prøver, vår gullstandard, i kolonnene, og CRP-resultatene i radene. Alle som ble undersøkt havnet under fire kategorier. Sanne positive prøver, som er de som fikk et positivt utslag på CRP-prøven og hadde faktisk en bakteriell infeksjon. Falske positive prøver, som er de som fikk et positivt utslag på CRP, men hadde egentlig ingen bakteriell infeksjon. Falske negative prøver, som er de som fikk et negativt utslag på CRP, men egentlig hadde en bakteriell infeksjon. Og sanne negative prøver, som er de som fikk et negativt utslag på CRP, og hadde faktisk ingen bakteriell infeksjon. Og her er tallene vi fant. Basert på denne tabellen kan vi beskrive resultatene ved hjelp av noen objektive mål. I del 1 stilte vi spørsmålet hvor stor andel av de som med sykdom, i dette tilfellet med en bakteriell infeksjon, fikk riktig diagnose. Og for å finne ut av det regnet vi ut sensitiviteten. Så stilte vi spørsmålet hvor stor andel av de uten bakteriell infeksjon fikk riktig diagnose, og regnet ut spesifisiteten. Men nå skal vi snu litt på spørsmålene. La oss si at vi har fått et positivt utslag på prøven. CRP er over 40 mikrogram per liter. Kan vi stole på det? Hvor sannsynlig er det at en pasient som har fått en CRP som er over 40 mikrogram per liter, faktisk har en bakteriell infeksjon? For å svare på det spørsmålet må vi finne ut hvor stor andel av de med et positivt utslag på prøven faktisk har sykdommen, har en bakteriell infeksjon. Og for å regne ut det, må vi se kun på de som fikk et positivt prøvesvar. Og basert på de tallene kan vi regne ut det som kalles den positive prediktive verdien, eller PPV.
Og den regnes ut ved å ta antall sanne positive prøver delt på total antall positive prøver. I denne eksempelen blir det 67 delt på 123, som er 0,54, eller 54%. Det betyr at kun 54% av barn med feber som får et positivt utslag på CRP, vil faktisk ha en bakteriell infeksjon. Formelen for PPV er antall sanne prøver delt på alle de som fikk et positivt utslag på prøven. Det vil si alle de sanne positive pluss alle de falske positive. Nå kommer vi tilbake til eksempelen. Men denne gangen, la oss si at vi har fått et negativt utslag på prøven. CRP-en er under 40 mikrogram per liter. Og vi kan stille de samme spørsmålene som vi gjorde for et positivt utslag. Kan vi stole på denne negative prøveresultat? Hvor sannsynlig er det at en pasient som har et CRP lavere enn 40 mikrogram har ingen bakteriell infeksjon? For å svare på det spørsmålet må vi finne ut hvor stor andel av de med et negativt utslag på prøven har faktisk ikke sykdom. Og for å regne ut dette må vi se kun på de som fikk et negativt prøvesvar. Og basert på de tallene kan vi regne ut det som kalles negativ prediktive verdien, eller NPV av testen. Dette regnes ut ved å ta antall sanne negative prøver delt på total antall negative prøver. Her blir NPV 258 delt på 285, som er da 0,91, eller 91%. Dette betyr at hele 91% av barn med feber som får et negativt utslag på CRP, har faktisk ingen bakteriell infeksjon. Formelen for NPV er da antall negative prøver delt på alle som fikk et negativt utslag på prøven. Det vil si alle de sanne negative pluss alle de falske negative. Så nå har vi definert og regnet på positive og negative prediktive verdier. Før jeg oppsummerer, vil jeg nevne at PPV og NPV påvirkes av prevalensen av sykdommen. Det vil si, i denne studien vil PPV og NPV påvirkes av hvor stor andel av barnet faktisk hadde en bakteriell infeksjon. Hvis vi hadde valgt å inkludere alle barn som var litt snufsatt, og ikke bare de med feber, ville det antageligvis vært færre barn som faktisk hadde en bakteriell infeksjon, og en større andel med en vanlig forkjølelse forårsaket av en virus. I en slik studie ville vi ha sett at det var både færre sanne positive prøver og færre falske negative prøver. Og som følge ser vi at for en gitt prøve vil vi se at lavere prevalens gir en lavere PPV og høyere NPV. Det motsatte skjer hvis det samme testen blir brukt i en pasientgruppe med høyere prevalens. Da vil vi finne en høyere PPV og en lavere NPV. For å oppsummere, i denne videoen har vi definert og regnet ut en positiv prediktiv verdi, som gir oss svar på spørsmålet hvor stor andel av de med et positivt utslag på prøven faktisk har sykdommen. Og vi har definert og regnet ut en negativ prediktiv verdi, som gir oss svar på spørsmålet hvor stor andel av de med et negativt utslag på prøven faktisk ikke har sykdommen. Takk for oppmerksomheten.